brava che Stina. Vad kan jag säga skulle den? Men så filma. Nej, du ska med. Ja, men jag ska filma. Men du kommer inte missa mobilen nu. Nej. Nej. Yeah. Ja. Oj. Okej. Oh my, alla går på mig där på mig. Okej. Alltså. Nej, det är nog. Det är väldigt fint. Ah! Jag skulle ta en tur till. Jag ska gå på. En tur till. Detta är ju konge. Kuslig, kuslig. En chans till att missa mobilen min. Nydlig tur! Alla hade lukit där utan han, han såg att du filmat oss. Jag vet inte vad hon sa, men det är för våg sig. Kusina, du bor inte sån. Joho. Jag nu kirish. Det är som att jag var bestlig. Men det. Hallå. Kusin går det? Det är bra. Det är bra. Jag är vloggar som vanligt. Det ser jag. Hva ser du? Nei, jeg skal møte Rønare. Skal vi sitte de her? Kobletten min! Kobletten min? Kobletten min? Yes, vi sitter her, Leon. Nå, Leon kommer til å filme meg! Du klarer? Ja, jeg kommer til å spy. Her. Konge. Leon, vi to tar oss og kjøper noen sukkerspinn, eller jeg spanter, og brus. Og så etterpå spanderer jeg en billett til deg, på deg siden du er så snill. På den, enten de sofaene eller den bak. Og så skal vi se om vi spyr. Ja. Ja. Rett er flott. Rett er flott. Ja, nå, dette er rett og slett livet. Ja, ja. Ja, og nå har vi kjøpt to i brus. Leon skulle ha en liten, og jeg fikk. Jeg skulle ha en stor. Prisforskjellen var 10 kroner, og du ser hva du fikk på den lille, i forhold til den store. Det er helt forferdelig. Og så har vi kjøpt oss to billetter, en til hver. Så dette deilige sukkerspinnet. Det smaker sikkert speed. Det får vi nå se. Vi må ete alt opp før vi tar det og går i karusellen. Yes. Skal vi se om vi spyr. Dette er kjekt. Nå har vi spist mest alt av sukkerspinn. Og vi har drukket begge brusene våre. Eller, brusene våre. Og så, nå skal vi ta karusellen. Jeg fryser og jeg er i kvalm.